Da har vi kommet til siste foredragsholder. Det er Ann-Sofie Løvhaug. Hun jobber som erfaringskonsulent i Drammen kommune. Hun har kommet for å snakke om bedringsprosesser. Scenen er din. Mitt navn det er Ann-Sofie Løvhaug Auran. Jeg har bakgrunn innenfor pedagogikk. Jeg har en master i pedagogikk og har jobbet innenfor flere sektorer. Blant annet skole, barnevernstjeneste, krisesenter, psykisk helse, rus og klinikkarbeid. Per dags dato så jobber jeg som miljøterapeut med erfaringskompetanse i Drammen kommune. Det var en livskrise som gjorde at jeg selv måtte oppsøke hjelpeapparatet i sin tid. Jeg hadde da mye skam forbundet med det. Det har vært en lang reise å komme dit som jeg er i dag, men kunnskapen og den erfaringen jeg nå innehar har gitt meg en unik kompetanse som jeg aktivt bruker i jobbsammenheng. Mitt oppdrag her, jeg har fått forespørsel fra en god kollega, en som jeg faktisk opplever som kanskje er den som gir det lille ekstra, som jeg senere kommer tilbake til. Jeg har valgt å spisse forespørselen innenfor tre hovedområder. Hva er fellesnevnere i vellykket recovery? Utifra disse fellesnevnerne, hvordan tenker jeg da at hjelpeapparatet best kan være til nytte? Og erfaringskompetanse, hvordan benytte den mest mulig effektivt? Når jeg snakker om vellykket recovery, så er det altså følelsen av å ha fått det bedre og at ting går i riktig retning over tid. Altså vellykka, det er en opplevelse, en følelse som er stabil, og faren for tilbakefall vil alltid være til stede, uansett om det er avhengighet eller noe annet. Det finnes mange definisjoner på recovery. Jeg har valgt denne. Recovery, det er en personlig prosess, hvor målet er et meningsfullt liv på tross av begrensningene. Hva er så disse fellesnevnerne som jeg har hørt fra ulike historier, og som jeg selv også kan kjenne meg igjen i? Det handler om å erkjenne at man har et problem. Bolig og økonomi må være på plass før det hele tatt en endringsprosess kan starte. Det må en rehabilitering til av sosialt liv, relasjoner som virker støttende, altså nettverk, relasjoner til familie, egenverd, selvbilde, skyld, skam, identitet. Det må i meningsfylte aktiviteter inn i hverdagen. Jobb er viktig. Innarbeidelse av gode hverdagsrutiner. Fokus på ressurser. Håp og drømmer for fremtiden. Erkjennelsen av at endringsprosesser tar tid. Og så må man ha et eierskap til eget problem. Snu fokuset fra hvorfor ble det som det ble, til hva kan jeg gjøre for å få et bedre liv. Og hvem ønsker jeg å ha med meg som medhjelpere på veien? Gjenvinning av kontroll i eget liv. Utifra det vi nå vet av fellesnevnere, så kan man jo også tenke hvor hjelperne bør sette inn støtet, eller hvor hjelpen bør ligge. Den informasjonen der, den synliggjør jo det. Til tross for gode intensjoner fra hjelperne innen det offentlige, så vet vi at resultatene i den grad det kan måles da, innen psykisk helse og rus, ikke er gode nok. Men ofte kan det handle om den ene hjelperen som gjør det lille ekstra, som har blikket for hvor skoen trykker, som viser omsorg, men samtidig stiller krav. Det handler mye om å vise at du har tro på vedkommendes bedringsprosess, da denne troen gjerne ikke er til stede hos den det gjelder selv. Hos brukeren selv. Stigmatisering i forhold til denne brukergruppa må det også tas høyde for. Mange sliter med skyld og skam, og av den grunn tør man ikke være ærlige om hvordan situasjonen faktisk er. Det blir derfor vanskelig å kunne bistå på den rette måten. Med andre ord så må man opparbeide tillit. Når det gjelder rusproblematikk, så er det årsakene man må jobbe med, og ikke symptomet avhengigheten. Finn ut hva som er den enkeltes håp og drømmer om fremtiden, og samarbeid med brukeren om disse ressursene
Fokuser på ressurser og ikke begrensninger. Spør brukeren hva han hun ønsker bistand til, og på hvilken måte. Hjelperen som medvandrer motivator. Noen ganger er det greit å gå litt bak, noen ganger ved siden av, og noen ganger litt foran. Så er det viktig å avklare forventninger begge veier i forhold til samarbeidet. For eksempel avtalebrudd, beskjeder, din rolle, hva du forventer tilbake, og så videre. Lag en individuell plan, hvis det er ønskelig, sammen med brukeren. Hvor faste samarbeidspartnere og avtaletidspunkt bør være etablert. Møtedatoer. Og så må vi slutte å behandle rus eller psykiske lidelser. Vår jobb det er å samarbeide med mennesket bak. Og oftest er selve problemet det som faktisk blir ressursen. Og så er det dette med holdninger. Brukerne de er ikke sårbare eller utsatte eller umotiverte hele tiden. Dette er merkelapper som ofte fagpersoner setter på brukerne. Kanskje handler det faktisk mer om sårbare, utsatte og umotiverte tjenestesystemer. Ut fra det vi nå vet om bedringsprosesser, så har jeg også lyst til å si noe om tjenestetilbudet. Hva bør det inneholde? Det bør inneholde samtaletilbud, hvor bistand er til stede umiddelbart når motivasjonen kommer. Ulike aktivitetstilbud med bredde i forhold til alder og interesser. Det bør også være gratis. Det bør være etablert recovery-verksteder. Og det bør være kurstilbud i forhold til kjente problemstillinger, som er depresjon, søvnproblematikk, angst osv. Og enda viktigere, hvilken tilbud ønsker brukerne i forhold til aktiviteter selv? Brukerne må ses på som en ressurs i forhold til utarbeidelse av tilbud. Brukermedvirkning. Det tredje temaet jeg har, det var det her med erfaringskompetanse. Veldig ofte så er det sånn at det er reduserte stillinger, altså det er gjerne 50% stillinger i forhold til erfaringskonsulenter. Det er derfor viktig at erfaringskompetansen brukes der den er mest nyttig. Da må man bli kjent med hvilken erfaringskompetanse som faktisk finnes på huset, og som er tilgjengelig. Det å inneha en erfaringskompetanse handler om resonans, altså en gjenkjennelse i utfordringene og problemene som brukeren står overfor. Ved å våge å sette ord på de ulike problemstillingene, så får man på en måte et felles språk, som kan føles vanskelig for brukeren i seg selv å si noe om, men da blir man gjerne et talsrør. Og så blir man en brobygger videre i systemet. Samtidig som at tilliten ofte etableres umiddelbart på grunn av felles forståelse. Brukeren opplever å bli forstått, samtidig som det bevises at det faktisk er mulig å tilfriskne. Man blir en håpsbærer. Ved å dele det mest relevante fra erfaringskompetansen, så skapes det altså rask tillit, motivasjon og en tro på at endring faktisk er mulig. I recovery-orienterte tjenester så legges det særlig vekt på bruk av erfaringskompetanse, men ofte foreligger det en usikkerhet blant ansatte i forhold til hvordan denne kompetansen kan nyttiggjøres. Recovery-orienterte praksiser forutsetter økt innsats og kontroll fra personen det faktisk handler om, altså brukeren, reduserte maktforskjeller og sosial inkludering, og hovedfokus skal være på livet utenfor problemene. Altså ressurser, muligheter, framtid og håp. Ingen beslutninger skal tas uten den det faktisk handler om, brukeren selv. Dersom erfaringskompetanse skal ha effekt, så må kompetansen benyttes der den er mest hensiktsmessig. Med andre ord, der kompetansen faktisk ligger. Erfaringskonsulentene bør ha spillerom til å kunne jobbe på en mer utradisjonell måte, og ikke bare fra 8-4 eller de rammene som er fra før. Litt utenfor boksen. Og på lik linje med alle andre profesjoner, så handler jo også erfaringskompetanse om egnethet. Det er viktig at man har en avstand til sin egen historie,
Og at man ser at det er mange veier som kan føre til målet, ikke bare den veien man selv har gått. Ofte så er det ønskelig fra kommunenivå at erfaringskompetanse skal brukes både på system- og individnivå. Noe som kan være problematisk redusert i stillingen. Her vil også personlig egnethet og den spesialkompetansen som den enkelte har være gunstig å benytte seg av. Altså at man får brukt seg selv der man faktisk føler man er best. Hvis jeg hadde møtt en erfaringskonsulent den gangen jeg måtte oppsøke helsevesenet, så tror jeg mye av den skammen jeg bar på i forhold til den sykdommen jeg innehadde, og som jeg også måtte ha hjelp for, ville vært redusert. På den måten så kunne det konstruktive arbeidet kommet i gang mye tidligere. Tilliten ville vært der. Jeg ville fått et umiddelbart håp og en motivasjon i forhold til at endring faktisk var mulig. Ut fra det vi nå vet om vellykkede recovery-bedringsprosesser, så ser vi også hvor fokuset bør være fra hjelpeinstansen. For mange oppleves det som en fallitterklæring, at nederlag, skam og søke hjelp. Jeg mestrer ikke livet mitt, jeg har mistet kontrollen. Hvor smertefullt er ikke det i seg selv? De fleste kjenner overhodet ikke til hvordan offentlig hjelpesystem fungerer, og aner ingenting om sine rettigheter. Informer og avklar forventninger. Vis at du har tro på endring og at det er mulig. Brukeren har som regel mistet den trua. Fokuser på ressursene som bor i brukeren. Finn ut hvilken drømmer og håp brukeren har. Framtidshåp. Vær lydhør, observant og husk at brukeren som regel selv sitter på løsningen. Vær en medvandrer. Gi ingen råd. Dersom dine råd ikke fungerer, så har du gjort deg medansvarlig. Men råd, det har vel egentlig aldri fungert på noen. Og hvis du skal gi råd, så ikke gjør det hvis du ikke blir spurt om det. Og så må vi slutte å behandle. Vi skal samarbeide. Og for all del, ikke bruk begrep som «jeg forstår hvordan du har det». Det vet du nemlig ingenting om. Noe annet er dersom historien skaper en resonans hos deg selv, en gjenklang i noe fra din egen historie, da er det bedre å bruke begreper som «jeg kjenner meg igjen i», «det du sier» og «eksemplifisere». Da vises den naturlige empatien, og det fremstår mer troverdig. Her er det selvfølgelig en fordel med erfaringskompetanse, men jeg tenker at alle som jobber innen helsevesenet og andre sektorer har også en egen historie, og det handler om å by litt på seg selv, og tørre det i noen situasjoner. Kanskje er det du som gir det lille ekstra, som byr på deg selv, og på den måten bidrar til å redde liv. Tusen takk, Ann-Sofie, for et veldig spennende foredrag. Det var veldig lærerikt. Som alle foredragsholdere i Sykepleierforbundet, så får man altså et solidaritetsbevis for din innsats. Ja. Vær så god. Takk skal du ha. Takk for meg.